Da var det klart. Velkommen til Valdres, velkommen til Skrautål og velkommen til Lamming. Jo, Erland Thon. Erland, yeah. Du har vertskap I kveld. Helt det. Du har, de står og roper der inne, hva som skjer nå? Nei, nei, jeg var det sultne, så vi har litt mat antageligvis. Og med oss I førstlinga så har vi veterinær. Hun heter Elin Marie Jordansen og fra veterinærkontoret på Fagernes. Elin, hva kan du si lammingen nå I mai? Det for tidlig? Det for sent? Hvordan dyra til Erland I form her inne? Ja, nei, det ser bra ut nå. Nå det full sving, så tror han har det travelt om dagen. Før vi går videre så skal jeg fortelle at denne sendingen sponset av Eiksenteret på Fagernes, og vi har fått kjeldresser av dyrlegekontoret på Fagernes. Erland, fortell litt om gården din. Nei, han ligger helt nederst I Skrautårsbygden. Driver med sau I mange år, og ja, det ikke så store garn, men det klarer seg, at vi I hvert fall. Så, ja. Men du ikke bare I sauefjøset, du? Nei, jeg borte på arbeid og snikker og ellers sånn. Men nå jeg bare I fjøset. Ja, ja, ja. Produserer mesteparten av fôret selv, eller kjøper du fôr, eller hvordan det? Jeg produserer alt selv, men jeg leier mye areal. For jeg har ikke mye areal selv, men det så mange rundt som har lagt ned at leiejord ikke noe problem. Her I hvert fall. Nei. Her ikke. Programleder, det Roy Myland som prater nå, og bak kamera så står Sander Goflebakke Lysreng, og fototekniker, lydmann, lys og kan det meste. Og dette går på Facebook. Sau og Geit deler det på sin Facebook-side. Avisa Valdres deler det, og langsveien.no deler det. Og så det et par stykker til, så det blir noen som følger med etter hvert her. Elin, fortell litt om lamminga og kulturen rundt lamminga I Norge. Nei, det jo mye sau I Norge. Det et land som har mye fjell og flott for beite om sommeren. Og det noe vi prøver å utnytte, særlig her oppe I Valdres da. Det ja, nå kjenner jeg jo best Valdres, egentlig. Det mye sau her. Veldig godt miljø, vil jeg si. Mange flinke sauebønder. Ja. Da skal vi ta, Sander følger meg litt nå, så skal jeg gå en tur inn på fôrbrettet. Og for de som lurer så har jeg plastikk på beina og alt I orden her, så vi ikke drar med oss dritt I fôret og vi tuller ikke med noe. Det var et spørsmål her, Erland, fra en titter. Ser, hvor gammel den søya som står der og skal lambe? Den bakpå der? Ja. 2010. Det vil si at du går I sitt sjuende år. Ja. Og den som står der og trør inn I veggen? Det en 2013-modell. Så det bare unge jenta? Ja. Helt på topp. Ja, ja. men når vi først står her, det et par uttrykk eller ord, kallenavn på søyer, hundsau. Hæ? Ja, på hundsauer et par ord som brukes. Det søye, og så det gimmer. Kan du fortelle hva forskjellen på de to Nei, altså, søye er vel en vaksin, og en gimmere er vel en helvanåring, men jeg bruker ikke gimmere, for jeg sier bare ungsom. Så det vel det som litt... Men jeg tror det det. Ja. Det kan sikkert Eirik svare bedre på. Vi innenfor, Eirik? Veldig innenfor. Men ja, det veldig, veldig innenfor. Ja. Ja. Altså, en gimmer, det en første års... Nei. Andre år, egentlig. Påsett lamb er vel første året. Ja. Og jeg gimmer over andre årsfødsel. Ja. Det ikke veil da? Nei. Har du forklaringer på gimmer og søye, så send det gjerne I kommentarfeltet som under her, så skal vi prøve å få formidlet det. Da skal vi tørsle oss ut av fjøset, så Erland han passer på som en smed her inne og kommer og henter oss hvis først han går litt lenger. Men nå skal vi ut og snakke med
han som ikke kommer med småspiker. Kan vi prøve å komme oss inn I skyggen, så han ikke slipper å slite så fælt med den, det lyset. Skal du få gå foran meg også, så blir det veldig bra. Jeg står sammen med herr Bergene. Kan du fortelle om deg selv, Gud? Ja, jeg heter Knut Bergene og driver et firma som heter Grobak in Landmek. Og det med medleger I noe som heter husdyrsystemer, som har forandret over hele landet. Så det vi selger både til storfø og småfø, og det grunnen hele. Nå ble jeg litt kjeft av Sander her, for nå sto jeg og hørte på samtidig, det ble litt mye. Ja. Skal vi se, da er vi I gang igjen. Du selger både til storfø og... Ja, det går alle slag både til storføbunder og småføbunder. Så det alle slag. Mye å sette oss inn I og holde greie på. Jeg interessert deg som han som ikke kom med småspiker, for at I min barndom så var det om å gjøre å komme seg ned på en jernvarehandel når det ble ropt fra fjøset, og så var det å kjøpe en påse med 75 spiker, og så var det å slå sammen bord og lage noen grinner. Du har noe helt annet. Ja, et produkt eller noen produkt som jeg har hatt veldig god lykke med, det lett grinda. Så et slag med rør, langsgående rør, og et slag med netting. Begge slag har vært utrolig populære, og folk supplerer litt kort år, og etter kort så det det som gjelder når du skal dele opp I lammingen. Ja, ja. Enkelt og lettvint, greit å ha med på sankingen også, det. Ja, det lett å ta med ut I felten, og lett å hantere kort sagt. Kjekt å sette opp. Men nå skal vi gå på bordet med Drari, for der har du jo hatt med en del småsnacks, godis, som det hender både en og to bønder I Valdres kommer sånn ut på formiddagen, for da det litt trøtt etter natta, og så skal de ned til Knut, og så skal de fylle på litt, for de mangler et eller annet, og da får de lufta seg litt. Hva det du har her? Nei, vi har jo lite og kort, det slik alle hånder, får vi si, men... Men du, det som jeg først tok på her, hva dette? Det en pistol, og så det... Det kort sagt en Bicox-sprøyte, som Bicox heter stoffet som de sprøyter sammen med imot innvoldsorm. Ja. Og da setter du på fleska med innholdet oppå der, og du har nøyaktig dosering til det. Så denne tror jeg I de fleste sauebesetninger etter kort. Ja, han sier det ganske enkelt og greit at det til innvoldsormer, da en veldig snill Knut når han sier det sånn. Men det vi snakker om, det når du kjører utover Norges land og rike og langs veiene utover sommeren, så ser du en del sau som ganske møkket tilbake. Det rett og slett svarte. Det ikke helt system på avføringen, for en sau den skal være ganske renslig bak. Ulla skal se renslig og fin ut. Men da det innvoldsormene som har tatt overhånd. Kommer litt på overbelastet beiter, og det mye rart som kan gjøre at det blir det. Så ser du en bonde som har en besetning som svart bak, så be en ta en telefon til Knut. Knut han ikke sponsor eller noe som helst, men det veldig viktig at sauene ikke har innvoldsorm for slaktevekta. Helt klart. Det viktig, og til mer press det på beite, til større sjanser. Men jeg tror alle gjør dette her. Det jo et forrige gang. Jeg tror det. Jeg kjerka. Jeg ser jo hva som skjer. Ja, nei da. Den tiltro jeg har nok til den norske bonde. Så de flinke med dyret sine. Vi skal ikke ta på den. Men så har du en ny sprøyte. Hva den til? Ja, denne kort sagt for svake lam. For eksempel, når det du kan gi det til alle, men det litt svake, så det en liten energiboost. Ja. Så du kan legge bak på tunga. Vi har den samme her, men i dusjform, helt på seg. Så du kan dusje inn I, sette flaska på toppen her, og så dusje den inn. For hva det for noe? Her det vitaminer og mineraler og... Tre og greier. Ja, det ting de trenger for å komme I gang I livet. I tillegg til råmjølke. Ja, selvfølgelig. Råmjølk alfa og omega. Det noe alle bønder flinke med. Men skulle de ikke ha råmjølk, så har vi en råmjølkerstatning. Ja.
som funker veldig godt. Det godt, god erstatning. Kommer tilbake til etterpå. Først skal vi ha i den råmjølka, og da skal vi bruke noe vi sutter og patter på i alle mulige varianter. Jeg vet ikke om du får sett dette her, Sander, men og hva slags smukker er du har her? Nei, det til alle slag, men denne gule kørken med smukk, den passer jo på en vanlig brusfleske, så den jo veldig grei, og det, den slipper inn et luft, så det blir ikke vakuum på flasken. Så har vi smukket til vanlig lammebær og til en annen type smukkebytte her, som jeg prøver å ha litt av kort, da, sånn at, for alle har jo litt av kort. Ja, ja for det igjen til råmjølket, det er ikke bare kopplam dette her blir brukt på. Dette er kopplam det dreier seg om. Ja, men altså, det er ikke flaske, mener jeg. Det er ikke bare til flasker, det blir brukt i andre sammenhenger. Ja, det er til flasker, og det er til bøtter, så det er en bøtte da, som vi sier veldig, som det er blandet opp mjølk i, for eksempel. Men stort sett så er det litt ekstra arbeid. Ja, stort sett så er det noe ekstra arbeid, synes det er fleste med kopplam, det er gjerne vi noe da, men så hvis det hadde vært to lam til kor søye, så hadde jo det vært helt ypperlig. Det vi snakker om nå, det er altså det er referanse tilbake til det vi snakker om adopsjon inne, og det å ha to lam under hver søye, det er optimale. Helt klart. Det er optimalt. Her, hva er det for noe? Nei, det er for små puslinde lam da, som trenger litt varme. Det er jo en kjent sak at for å komme i gang, du bør ikke bruke energi på å holde varmen, det bør du hjelpe deg med hvis det er svake. Har de varme, så kan de bruke energien på å ta til sin næring og begynne å vekse i stedet. Så det er... Ja, for det var det vi snakket om i stedet med elektrikeren, som kanskje overraskende sa at lyssettinga i fjøset hadde noe med dyrevelferd og tilvekst å gjøre, og ikke minst varme. Varme er, ja, det er i hvert fall etter maten, så er det viktigste for et nyfødt lam som sliter, det er å ha det varmt, for hvis ikke så går det rett i. De må ha det varmt og gutt. Varmelampe blir jo mye brukt, som du ser i alle fjøs denne tiden. Så det å gi deg varme så du slipper å bruke energi på det er viktig. Kan du bruke den på å komme i gang og vekse? Komme til hekto. Under blandingen så har vi en pakke greier til. Det er spennende med pakker. Mykje rart. Mykje rart. Hva er det du har i her? Pistol eller? Ja, nei, det er nok bedre enn som så. Det tilbehøret, det er altså det... Her har vi noe som heter mineralbolus, som vi kaller det, og det er tabletter som du gir inn med denne pistolen på soyuten. Og den ligger i vommet til sauen i 5-6 måneder og avgir viktige mineraler, det er selen og jod, den inneholder, og det er det jo mangel på i beite og i grovfôr generelt. Derfor så er det slik som... her og tilby for å legge inn og gjøre som et tilskudd. Ja. Skal vi sløyfe her se fin ut? Er dere fortsatt med på den? Det var altså fra Stasig. Jesper Pus. Stasig. Ja, kattesløyfe. Jesper Pus, gå inn og lik og del og følg med Jesper Pus, den fantastiske katta. Ja, ja. Det må det gjøre. Har du noe til småfø, eller til husdyr? Har du noe kattutstyr, bikkutstyr? Ser du noe av det? Nei, jeg har ikke det. Nei. Vi konsentrerer oss om helt på seg sau og storfe da. Så man har ikke kjæledyrutstyr. Nei. Knut er en populær mann, han er med der det er sau og husdyrfolk, og han har det meste som de trenger. Det er ikke noe, skal vi si, det er ikke noe jålebutikk han driver, det er helt nøkternt, og du finner en langs Riksvei 51 på vei opp mot Beitostølen og det flotte fjellområdet som er da i Øystre Slidre og resten av Valdres. Knut, skal vi gå en tur bort i bilen din, for der har du et lite lass. Her er det meg, snabber. Du, nå skal jeg bare sende inn en dreng, og så skal vi høre om han kan høre om det er noen lamming inne. Kan du få se om det skjer noe med lamminga? Han får bare gå i døra, han får ikke gå lenger inn. Nei, ikke... sånn er det. Knut, hva er det du har til høyre her? Jeg ser det er et gitter, jeg ser det er rustfritt i hvert fall. Ja, det er i hvert fall galvanisert, men det er jo en forek som er fin å ha for eksempel inn til lamb.
Hvis du har en lammeøyme du kan ha grovfôr i, og så er det en hylle som er fin å ha litt kraftfôr på. Det kan jo gjøre på hva som helst, men uansett, det røs gjerne litt ta i hvert fall turfôr. Finn deg at mye godsaker nede på det brettet. Det er vel det som er tanken bak generelt. Eller så er det jo en fôrhekk da, kort sagt. Det Knut snakker om, det er at han lager til, eller selger utstyr, sånn at han legger til rette sånn at produsentene kan ha et lite sted for lamma, hvor de kan få være i fred, hvor de slipper å bli sparket eller jaget av søyer eller andre lam, eller andre at de har et fria plass da. Ja, ja, det er like gjerne å ha en plass og være for seg selv litt, og har du litt godsaker til deg der, og gjerne varmt og gutt og turt selvsagt. Så. Skal vi flytte oss litt, for nå sliter Sander med lyset vårt, jeg tror vi får gå bort her. Så. Ja, det var ikke så mye mer skygge, men vi kan se her. Nå tenker jeg skal prøve å gi Sander nede. Kort fortalt så er det som vi har, det du har med her, det er, vi begynner med den her. Jeg har bare plukket med litt slik generelt, fordi den her kvite som står på midten her, det er jo en foringsautomat til kopplam. Det er altså overskuddslam da, som mange tekte, og som jeg sier, nummer 3 og 4. Ja. Og hvis du da vil fôre deg optimalt med fersk mjølk som blir blandet fersk hele tiden, så har du en slik en med deg smokkebrettet der i passelig høgde. Så du kobler egentlig bare på strøm og vatten på den der automaten, og setter den i sving, så blander den og fyller etter til kort som det er drikk. Reinhold? Ja, det er viktig med alt. Reingjøret inne, det er jo mange hundre slike automater i landet til kort. Reinhold inne i smokkehuset her, og likedan i blandekammeret på automaten, det er utrolig viktig. Både for drift, og ikke minst for at det ikke skal bli syke til noe slag. Så var det min kjære far Thor, han hadde de berømmelige ordene om han som skulle følge med i lamminga. Ja. Og her har du kamera. Er det mye brukt med kamera i sauefjøs? Ja, det er nok en del. Men du har et utfordring i et sauefjøs, det er at du må ha egentlig kamera mange steder. Mm. I hvert fall der du har oppdelt. Hvis du ikke har en avdeling med binga, så du kan se mange i gang, men du får ganske bra oversikt med et slik kamera, og har du wifi-dekning i fjøset, så er denne der utrolig fin. Fordi at det var som Thor sa, om man var armleis, beinleis, og man hverken hørte eller snakket, så hadde den et øye, så var den brukelig, for da kunne følge med når lammingen var i gang, og du kunne redde mye penger. Dette her er sant, inntjent, det er det du sier. Absolutt, det er overfor både lyd og bilde. Så, det er lyd også, ja. Ja, det er lyd på det, så du kan, det er jo ofte like viktig å fly med på, du hører at det er ting på gang. Så det er fine saker. Knut, nå skal vi gå gjennom leikebutikken, din, eller godteributikken din til. Hva er det du har i den sekken her? Det er et rett og slett et middel som du strøyer på. Du bruker det gjerne i binga eller som vinteren med, men det er for å turke opp så du senker smittepresset. Mm. Og mange bruker det veldig mye denne tiden i lemmingsbinga, kort sagt, fordi når det er byttet ut, det er ice øye som er ferdig med lamb ut, så bytter det ut helmjedene hvis det har det inne der, så strør det på med denne, og det blir rent og fint. Nå må vi avrunde. Ja. Takk for du kom. Nå er det lamming på gang. Da går vi inn. Vent litt. Ja, da leveres varene her hos Erland, og der var det allerede kommet, ja, der går unna førstemann, den ligger klar, og mor røkter og er opptatt av lammet sitt. Det som ofte kan skje i en sauebinge hvor ikke det er så stell og orden som det Erland har, det er at ei søye kan lamme, og så kan han lamme en gang til, og så blir han veldig opptatt av lamma sine, og så kommer det tre, og da kommer ei annen søye og stjæler og røkter til seg det lamme. Ja, det er ikke uvanlig det. Men her er det orden i sysakene.
Det er veldig greit når man får satt søya for seg selv, da, før den skal lamme. Det er jo det jeg absolutt anbefaler. Du var her når fødselen kom, hvordan forløp det? Nei, det forløp egentlig som normalt. Kom ut riktig veien med frambein og hodet først. Så det er kjempefint lam, det er det. Erland driver på der borte, hva er det han gjør nå? Nå har han vært ute med jodden sin. Ja, nei, det er søye som er i lamming der også. Jeg tror kanskje det bare var hodet som kom, så han måtte rette opp og få tak i frambeinet. Ja. For når først hodet har kommet ut, og hvis han ikke ser det, og hodet tørker, så er det veldig vanskelig. Så da haster det litt med å få fram frambeinet også, så han kan få dratt ut. For et lam kan ikke komme ut bare med hodet. Det må ha med frambeinet også. Det må ligge... Ja. Eller baklengs, da. Det kan jo skje. Det kommer baklengs. Derfor kommer det som en hopper med armene bakover, da er det... Ja, da blir det for trangt, stort sett. Ja. Det fostervannet, hva er det består av? Det var fint lam, ja. Hvor lenge kan hun stå... Har søya noe styring på nå? Hvor lenge hun skal stå og røkte lammet før ny fødsel blir satt i gang? Eller kommer den? Nei, det kommer bare. Noen ganger så står det med sleike lammet sitt, så plopper det ut et lam uten at du merker det omtrent. Såpass. Ja, på en voksen litt eldre søye så kan det skje. Ellers så begynner du å få rir igjen, og da hender det at du stopper å sleike og står og trykker, og ut kommer det til. Men det kan ta litt tid. Men hvis det har gått over en time mellom lammet, da burde den sjekke da, om det ligger feil. Nå skal ikke Elin få lov å snakke, nå skal jeg snakke, for nå skal jeg snakke noe som kan provosere noen, men ute med sau som lammer ute, så er dette en herlig tid for rovdyr og rovfugl. Det er lett å fyre opp en søye og få en til å bli sinnet. Og kan en rev klare å få lurt en søye fram til lammet og få til å stampe og gå imot seg, så er han snøgg om å kunne løpe bak og ta det lammet. Dette skjer, og sånn er naturen, og rovdyrpresset er stort nok i Norge, og spesielt når det gjelder små lam, så er de utsatt både fra firbeinte, og ikke minst de med vinger på seg, som det, blant annet kongeørn, hvor det ikke er bestandsmålet stort sett. Det er mye rart her. Mener jeg, og det må jeg få lov å mene, så får du bli sint på meg for det, men det er en sårbar, de her timene nå, som etter at lammet er født, og som Eirik sa i stad, dag to, er veldig kritisk på det når lamme får smittepress og alt dette her. Det er klart, rovdyr har pellet svake dyr, og da er lamma som svakest. Nå begynner det å bli fint etter lamme, synes jeg. Ja, og vaska det bra. God mor, ser det ut som. God mor. Interessert i lammet sitt og gjør jobben sin. Ja. Skal Sander filme litt ned her, skal vi se om vi får med oss det. Begynner å riste litt på huet og komme til denne verden. Ja. Har du fått noe mjølk enda, vet du det? Nei, det har du ikke. Nei. Pleier ofte å la lamme ferdig før den begynner med det. Der har du noen natturen, det kommer liksom ferdig laget. Ja. Ja da, men det tar jo litt tid da, fra det blir paring til dem. Hvor er det søyedrektig? De går 5 måneder cirka. Så norsk hvitsau er 147-149 dager sånn gjennomsnittlig. Så det er litt forskjellig på rasene. Og de med flere lam, de kommer ofte før enn dem som bare har enstaka lam. Høre om Erland skal prøve å få inn noe råmjelk, eller? Erland, kan du ha noe råmjelk? Kan du gi noe råmjelk? Han venter til å lamme ferdig, får vi stikker på. Du venter med å gi råmjelk til å lamme ferdig? Ja, jeg bruker å gjøre meg at jeg vil... Hva sa du at det? Jeg vil gjøre meg at jeg egentlig kommer seg på fut og syk selv. Jeg prøver egentlig å unngå å gi deg råmjelk til flesken en sprøyte. Men det er mange som gjør det. Men kjenner de seg på føtter og gjør det selv, så synes jeg det er det beste, egentlig.
Det er sånn det er i naturen, at det er harde krav til dette livet, og de har, fordi om det er født i Valdre, så er det tøff hverdag her også for dette lammet, og det må liksom vise at det har livets rett, det er sånn du tenker. Nei, egentlig ikke, men jeg tror det kommer seg fort her på føtter hvis de må finne... Ja, hvis de ikke gjør det, så får de selvfølgelig inn av relativt kort tid, men jeg gjør det i hvert fall ikke før enn de har fått slagt seg ferdig. Det slik jeg gjør det da, men dette er mange, mange måter å gjøre på. Når er du merkelammet? Nei, det er døgn omtrent. Da bruker du øremerker du klemmer i som en øredobbe, liksom? Ja, det er et elektronisk merke i ene øyre, og et vanlig visuelt et i andre, og så nummermerket i familiegruppa, slik som du ser da, er... Dette er for eksempel familiegruppe nummer 27, og ja, så jeg vet hvem som hører meg nå. Altså mor og døtterstøtter, liksom? Ja, stemmer. Hun som står og røkter her, hvem er hun i slekt med? Nei, du spør... Spør vanskelig, ja. Hvilket familiegruppe er det da? Nei, men det er ikke bestemt enda, for det gjør det mens jeg merker. At da vet jeg at... Dette er nummer 40 for eksempel, så merker jeg nummer 40 på soja og på lambe. Det er sånn tanken med det. Hva synes du om det lamme du har levert nå? Nei, det ser veldig greit ut egentlig. Så får vi se hvordan resten ser ut, men enda ser det bra ut. Søylam eller veilam? Jeg var litt med å sjekke da. Det er et verelamp. Den som vi kan jo, han har ikke fått noen navn enda, men for de som ser på, så kan de jo prøve å taste ned et navnforslag eller to under, og første navnet vinner, sier vi, skal vi si det? Det må bli Roy. Nei. Jeg tenkte leserne skulle få, eller seerne skulle få lov å komme med et forslag der, men... Ja, ja. Først ja, da kan det bli. Ja. Erland har sitt, men dere får bare sende inn, og så får et navn. Det som er litt moro med værelamma, det er at når det ligger ut på høsten, da er det ei kåring og en saudag, og da blir det dommer, og det blir saueklipping og demonstrasjon, og litt har vært oppe i Valdres her. Og for de som er hardcore sauefolk, de ser mye på et nyfødt lam. Hva kan du si om det lammet der? Hva tegner det til? Det er noen minutter gammelt, og Erlend Thon, han vet jeg, han har noen klare meninger om det lammet. Nei, det når nok aldri verden opp av i kåring, for det er ikke indeks nok, så det blir liksom, det er ikke aktuelt for det, liksom. Det er ikke. Da fikk vi forslag, sier Sander, og da var det som kom opp der, Sander. Her er det ikke noe filter. Det var Roy han skulle hete da. Ja, men da blir det Roy da. Det er bra. Han hadde ikke indeks nok, nei. Nei, nei, det var takka. Den er ikke egen av forhaveren. Det får unnskyld Erland litt. Han går døgnet rundt, og til og med katta har fått labbe på seg her i tunet, for det må gå ganske... Når det er lamming, så er det lurt å holde kjeft, og det er lurt å banke på døra, det er lurt å være rolig, for at saubøndene, de sover lite, og det har noen en vær som har en saubønd i familien, eller som venn opplevd. Det er ikke helt seg selv. Det er mye nattvåk. Hvordan fikser du og familien din nattvåket? Nei, vi prøver vel å dele litt på det, men kjæringen, hun jobber fullt, så det blir vel for det meste i som en gjør, da. Men hun tek noen turer om natten, ja. Og det hjelper fælt hvis du får sjøva litt nokre timer i hvert fall, og mer enn normalt. Så. Hender det at du sover i fjøset også? Jeg gjorde det før, for da hadde jeg et litt rom bak her, men det ble plutselig et liksom midtesluse, så nå har jeg noe litt sjøva oppe alt. Fikk med det hva jeg spurte om. Han sover i fjøset, og han er ikke kastet ut av kjæringa si. Han har et pent møblert hjem, og... Ja, stort sett normal mann, sier de fleste. Men når det er lamming, da legger han seg i fjøs og sover. Og hvorfor gjør du egentlig det, Erland? Ja, nei, så det er fordi at jeg bor langt oppi. Nå, som jeg sa i sted, at nå er det vært det som var liksom en slik som jeg kunne søve i. Den la ut i ominnreidet til smittesluse. Så jeg gjør det ikke nå lenger, men jeg gjorde det før. Og det er fordi at vi har bygd
100 meter under garnet. Det handler om det at Erland er opptatt av sauene sine, og at han vil at de skal ha hyggelige lamminger, og det skal gå ordentlig for seg. Og det er nå du lager penger, det er det vi snakker om. Ja, det, han må være her, mener jeg i hvert fall, at det er en sauerase som i mine øyne er, det er litt for mye komplikasjoner egentlig i fødselen. Det er veldig mye feilstilling, ja. Så det, han må nesten være med hele tiden egentlig. Men det hjelper ikke å jobbe 361 dager i året når, med sauen din. Hvis ikke du er til sted i lamminga, for det er der det kan gå virkelig gærent, og det er der du tjener lette penger hvis du følger med. Ja, det er det. Den fødselen her, den var grei? Ja, det var den. Så det er bare å håpe på at resten er like smertefritt som den, altså det er ingen problem. Går jo andre bort i kroa der, hun har det greit i år, eller? Ja, det var det samme. Kom rettikt, og men det kom i hvert fall med en fot, da, så det bruker på å gå bra. Og der fikk du et søylam eller værlam der? Ja, det har jeg ikke sjekket enda. Det var et lam. Det var et lam. Hva er det som skjer? Hva er det som hadde skjedd her nå, Erland, hvis du hadde vært alene? Hadde du gått hjem nå? Der kommer det. Der prøver det seg. Hvis det ikke hadde vært her. Hvis du ikke hadde vært her. Ja, nei, jeg hadde vel ventet til alle får lamma og blir ferdig egentlig. Og så er det vel rart ikke om det er IT som legger seg til, jeg vet ikke, men det kan fort skje. Nei, vi har snakket med vår herre, og søyene har breka, så det, vi har allerede levert varene, og det kommer flere lam her, har han lovt. Ja, det skal det gjøre. Skal vi gå bort og se litt på det andre lammet? Ja, Elin, du som er veterinæren her. En gang i tiden så kom veterinærer med volver og de høye skaftestøvler, og det stod vaskevannsfat og rene håndter. Hva er det imot bortover i tunet? Er det sånn fortsatt? Ja, det er nok ikke like stivt som det var før. Det var nok litt mer, jeg vil ikke si respekt akkurat, men ja, litt på en annen måte. Jeg føler mer, nå er det litt mer kollegialt, egentlig. Ja, at vi jobber mer sammen, at det er mer likestilt. Ja. Erland, fant du ut hva dette var for noe? Nå håper vi å sjekke. Nå blir det spennende her. En veier dette med. Det var en veier dette med. Hva vi skal den, Erland? Den skal ikke. Ja. Nei, vent nå. Nå bestemmer du. Hva skal det værlammet som ligger oppi her få hete? Og så Erland, du er overdommer på det navnet der. Ja, så skal jeg bestemme det. Ja, da får vi se. Men har dette indeks nok? Nei, denne hele er nok ikke, det er ikke høyt nok. Det er ikke håp for denne her, eller? Nei. Indeks, kan du fortelle kort hva er det for noe? Ja, da er nok med en Eirik en bedre mann til å svare på det, men det er vel en samleindeks på kost. Søyuden produserer og linjuden bakover, altså med kjøtt og slakt og ull, og det er mange ting som spiller inn der, så det er det, men dette er en Eirik veldig ekspert på. Vi skal henge på Eirik etter hvert her, men nå står det en dame borte i døra som ikke får lov å komme inn her, for hun er ikke kledd, men vi skal ta en prat med henne ute, og så skal vi prøve å rekke neste lammefødsel, men da går vi ut, og så går Sander foran meg, så blir dette et nytt innslag i lamminga minutt for minutt i Skrautålen.
Da står jeg med en dame som veldig mange både i og utenfor Valdres kjenner litt til. Ja. Ja, vi kan si det. Fortell litt det. Hvem er du? Jeg heter Bente Rakstad og driver da Moahaugen Gard. Ja. Og jeg driver også med sau da. Ja. Ja, og med kjøttforedling. Ja. Mm. Det jeg egentlig har bedt deg med hit for å komme i dag, det er å snakke kjøttforedlinger. Det vi snakker om, det er lammevekter, det er indekser, det er viktighet å berge livet til lamma. Mm. Det avles for å få store kjøttfyllede dyr, altså vi snakker om den hvite norske sauen, som jeg kaller det da. Ja, det var det jeg ikke skulle si, men den hvite norske saurasen, som er god på kjøtt. God på kjøtt, ja. Når slakting, når høsten kommer, dyra skal ned av fjellet, slaktebilen her, hva gjør du da? Hva skjer så? Ja, for våres del da, så slakter vi jo bare en 20-25 dyr i uka for å ha ferskt kjøtt utover hele høsten. Men hadde jeg skulle levert bare for å få et oppgjør, så hadde jeg jo levert alle de lammene som var slaktemoden. Så hadde de gått i et lass. Men for at jeg skal ha et tilbud til mine kunder med ferskt lammekjøtt, så blir det bare en 20 dyr i uka. Ja. Og når Eli sier sine kunder, så snakker vi altså om produksjon av både stykningsdeler og spekemat og hva annet. Ja, du vet selv hva du lager. Hva er det meste du lager av seg? Ja, altså om høsten så er jo folk bestiller jo hele slakt eller, og halve dyr. Og noen kjøper bare det de liker best. Og så kommer jo høsten da som vi da begynner å tenke produksjon til pinnekjøtt. Og da tar vi vare på råstoffet av våre egne dyr, og så må vi kjøpe en god del utenom. For vi har en ganske stor produksjon nå, så vi er nesten bortimot 2 tonn med pinnekjøtt. Ja. Det er jo det som er det gjeveste. Jeg var hjemme i Oeli og på Stabrønnes oppe i Heggenes. Der er det et trev som henger smekkfullt av kurv. Det blir hengt opp. Altså, ja, fortell, hva er kurv? Kurv er spekepølse, men i Valdres så sier vi kurv. Ja. Og det har vi gjort en undersøkelse på, og det har blitt gjort i generasjoner. Ja. Så, og det kommer ikke fra svensk, men det kommer at når kjøttet blir fylt i tarmen, så kurver den, altså den svinger, den blir bøyd, men når pølser blir solgt, så har det hengt seg rett i naturkarmen. Ja, ja, stemmer det. Og jeg snakker litt foran deg, og noe som gjør kurv fra Valdres unik, det er jo at den både fryser og tørker og tiner, og den er gjennom ganske mange rundt eller prosesser da, i speketida si fra før jul, og til da Gjøken Garder, fordi om det er noen år ugla høres best ifølge Bente. Men, Gjøken? Gjøken var det. Det var en fugl, da. Det var en fugl, ja. På langsvein.no, vi følger da den store kåringen som skjer på skiplassen i Fagernes, og der vil det da i begynnelsen av juni bli delt ut diplomer og æresbetegnelser til... Ja. I år så blir det litt senere, for nå tar vi det med Valdres Symfoni. Ja. Så da blir det den 24. juni i år. Ja, prøve å få til et litt større arrangement rundt det. Mm. Så det blir bra. Vi klarer ikke å fortale hvor mye spenning, hvor engasjementet er rundt kurv fra Valdres, men det er ikke noe man tuller med. Nei, altså kurven er jo vel det mest tradisjonelle du kan få fra Valdres, som har vært gjort i generasjoner, og alle produserte jo fra sine egne dyr, og hadde sin spesialitet, og var veldig stolte til det. Så egentlig så burde jo kurven ha vært løftet mye mer frem enn det han er i dag, men jeg tror at vi her i Valdres, vi tenker bare på dette som et påleggslag som vi har i huset hver eneste dag, men det er en delikatesse. Og det er det liksom folk utenifra setter veldig pris på det. Det er litt sånn i klasse med vin. Du er liksom, Vicky Eli hadde den søya beita i, eller det lamme beita i, og hvordan vær var det nede i Heggenes? Var det kaldere der enn det var nede i Bang? Altså, skjønner du, det er mye variasjoner. Ja da, det er jo det. Men det som er litt unikt er jo det at vi har den tørre lufta, at vi faktisk kan lufttørke all kurven i Valdres. Og det er også med å sikre produkter som du prater om, dette med frys og tin og alt det her. Og det har jo med bakteriefloraen å gjøre med, at den faktisk... forsvinner eller den dør bort. Og så er det at det er ikke riktig å si at det ikke er vannaktivitet gjennom kurven, men det er ikke noe å leve til. For det må vann til for at det skal kunne leve noe. Ja, for det er jo, det glemte jeg å fortelle, men når kurva blir hengt opp, så er det ganske stor diameter. Altså den kan være ganske voldsom, 10-15 cm nesten i dia, og så tørker den ned til 5-6-7 cm. Ja, så det er en 30-40% tørking. Det er det. Så, Hva skjer nå i fjøset, sier Sander, så da skulle vi gå inn der. Så Bente,
Takk for å komme. Moe Haugen Gahl, halvveis opp til Beitostølen. Markeder, messer, stort sett der er noen handelsfolk og kramkarer. Der kommer Bente med skreppa, så er det bare å handle. Ja da, alle hjertelig velkommen. Lykke til, Bente. Jeg skal prate med alle. Går lamminga bra, Jodre? Ja da, det gjør det. Så vi er godt i gang. Moro. Jo, hyggelig. Da går Eirik, skal vi se. Bare gå inn du, Sander. Ja, det er noen beskjeder som skal gis, og det er litt... Og da er en fødsel til på gang borti kroa der. Og Sander, han kliver gale og er på plass, han. Der står av røkter det forrige lammet. Er du fornøyd, eller? Hæ? Går det greit? Ja, det går veldig bra, og jeg er raskt i gang med neste bo. Så har jeg lagt seg ned og trøkket noen ganger. Så det er nok ikke så langt unna. Den trøkkingen, de riene, altså... Er det noen mål på det? Er det noen kilo, eller er det noe... Nå er et par halvparten som ser på, tror jeg, jenter. Ja, nei, det er ikke noe... Er det sammenlignbart? Det vet jeg ikke, for det er ikke sau, men nei, jeg har født, så... Ja. Men ja, jeg vet ikke om det er noe mål på det, men det begynner med er jo livmor og sånn trekker seg sammen, så det ser vi egentlig ikke når det er i gang. Men det er jo ofte da sauen er urolig og begynner å skrape i gulvet og legge seg litt ned opp igjen og kjenner at det er noe på gang. Mens de riene som vi ser, da er det jo faktisk bukveggen som er begynt å ta i. Og det er mer da i utrivningsfasen, når lammet er på vei ut. Ja, det vi ser midt på søya nå, litt under kors. Ja, det er nok litt i gangen. Hva heter det? Vi har ribbene foran, og så har vi låret bak, men den midtdelen der under... Ja, bukveggen, ja, det var riktig. Det er ikke pust. Ja, bukveggen er på en måte innvendig, da. Innvendig, ja. Men musklene som holder buken... Buken oppe. Ja. De siger ned litt på søyer og gamle gubber som trener for lite. Ja, ja altså, ofte når de da... Ja. Ja, men søya da, hun slipper seg ofte da, litt ned når hun skal lamme. Så da ser hun at de på en måte blir sånn som hun er nå. Ja, dette skjer noen dager før, eller? Nei, det er ganske sånn på slutten når hun skal til å lamme. Ja. Så ser den at du begynner å bli lammingsklar. Fødselen den har tre faser. Da er det opplokkingsfasen som er først. Den er jo hun ferdig med, for den første lammet har jo kommet ut. Men det er den som åpner opp børhalsen og kjeden. Og jobber da. Ja. Nå ser den tydelig at bukmusklene, at hun rier. Skal du komme til meg med, Sande? Så dette er jo andre steg i fødselen med utdrivningsfasen, jeg tror. Hvor lammet er på vei ut gjennom... Skal vi gå bak og se? Da reiste det seg en liten krabat som ikke brød seg så mye om det var lam. Eller kom en bror til eller søster til. Her ser vi jo noen bein. Her kommer beina. Inni fosterposen. Kan du vise de, eller... Ja. Jeg ser en klauen. Ja. Så helst skal det være med et hode da, inne i bekkenet der. Ja, der ser vi snuta så vidt. Her er nesa. Ja. Så det ser riktig ut, i hvert fall ett bein og et hode, så det er bra. Skal helst være ett bein til. Ja. Det... Så lammet ligger inne i den vannposen? Ja. Ligger inne i, det er jo, som jeg sa i sted, to poser. En med mer væskefylt, den som henger der. Og så ligger lammet inne i en til, som er slimposen, som er mer glidemiddel, som gjør at lammet kommer ut. Det vi ikke fikk snakke om i sted, når jeg var ute og pratet med han utstyrsleverandøren, det er at han solgte noen kanner og flasker med et glidemiddel, som var til bruk. Hvorfor det?
Det er jo en fordel at den tilfører litt kunstig glidemiddel da, når den skal hjelpe søya å få ut lamma. For de har jo det naturlige som lammet ligger inne i en slimpåse. Mens hvis det har gått høl på den og det har rent ut, så blir det fort ganske tørt. Og hvis den begynner å ta inn i der uten å bruke glidemiddel, så kan den få små rifter og sånt i skjeden. Og da kan det fort sette seg betennelse og bli børbetennelse og sånne ting. Så det er to ting som er veldig lurt å bruke under fødsel, hvis den skal hjelpe til, er handsker og glidemiddel. Da har den gjort mye mot å forebygge for betennelse. For det vi snakker om, det er når saueeieren må inn og hjelpe søya, snu det, få det hvis det er baklengsfødsel. Ja, hvis det er noen feilstillinger, eller hvis lammet er stort, så må den ofte hjelpe til med å få det ut. Det ser voldsomt ut. Der ja, det er... Nå skjer det noe her. Er det ikke det, eller? Der kommer det. Jo da, driver og trykker. Der kommer det en nese i hvert fall. Ja. Pausa litt grann. Ja. Man må hente seg inn litt. Det er tøft å føde. Det er det. Kan det komme et tvillingpar i samme posen? Det er litt usikker på faktisk, men jeg har ikke opplevd det akkurat det selv, men det blir jeg sikkert vite. Men, nei, men det er bare jeg spør, ja. Men at to lam kommer samtidig, det hender jo. Og det kan skape litt forvikling. Ja. For det er vanskelig. For da ofte så setter ikke fødselen gang normalt, og da kjenner den inn, og så er det et hav med bein og hoder i alle retninger. Så det er ikke alltid så lett å stokke om på. Og da er dyrlegen inne og snur og finner ut av dette her? Det er ofte en ting vi er med på å hjelpe til til. For det er ikke alltid så lett. Og så ringer folk ofte før de begynner å klusse til for mye selv, for da blir det betennelse og sånne ting. Så det... Det lammet som står framfor mors i der, det du ser tydelig i navlestrengen som henger og subler, og det er det vi snakket om i sted, at det er en voldsom bakteriekanal hvis ikke det blir gjort. Ja, det har vist seg det at å spraye med jod, det forebygger veldig enkelt at det kommer inn bakterier. For hvis det kommer inn bakterier der, så kan det sette seg betennelse ofte da i ledd og klever, og til og med oppe i ryggmarg og sånne ting. Så det er viktig å spraye navlen. Og det er en enkel ting som kan gjøres, så det forebygger veldig bra. Det medfører ikke noe smerte eller noe ubehag? Nei. De bryr seg ikke om det. Ja. Hvordan har lamming gått hjemme av dere? Nei, jeg synes det har gått veldig bra. Jeg har gått i gang. Det er det. Det er jo alltid litt kluss her og der, men også fine store lam. Og, ja. Så sier det sånn... Elin gifta seg for et par år siden her, og da var det stor festivitas i Sau og Geit i Valdres, og mannen han fikk en gammel søye, hun var tannløst hjemme, og Elin hun fikk en sprek spenstig vær. Ja, håret av Værlam var kjempeflott gave. Nok indeks og alt så fint. Ja, det var veldig, veldig flott. Hvordan ble avkommet? En kjempefin lam, absolutt. Erland, hva tror du? Går det bra? Ja, det regner jeg med. Det tror jeg nok. Erland, han er rolig, han som skjærer i tunet. Vi andre, vi er litt sånn spent og anmasen her, og det har vel beklageligvis vært litt stresset pratmaker her, men det er fryktelig spennende, så det er gruelig moro, og vi er et fjøs som Erland... vi er på en gård som Erland har tatt over etter sin far, Martin. Og Martin Thon, han var mitt store forbilde, eller et av mine store forbilder her i Valdres når det gjaldt sau, og ikke min sauesanking, og det å flytte seg i fjellet. For Martin, han var sprek. Hva var det Martin nå? Han er vel
73, vet du. Ja. Like sprek? Nei, jeg er vel ikke like sprek som hver gang, tror jeg. Nei. Han var vel stygg sprek til i går, i hvert fall. Det var stygg sprek til i går. Ja, han var det. Så. Mye sau var det her når du tok over? Jeg tror vi overtok, han reduserte vel litt før enn jeg overtok, men jeg tror det var 74 soje enn noe jeg overtok. I det gamle fjøset? Ja. Og når bygde du her? Det var i 2014, var det vel? Mm. Hvor mye vinterfôr er det du har til sammen i de... Ja, i begge to så er det vel 100, cirka 150 som skal lembe. Den søya her, den var en 2013-modell. Du har hatt bra lam før. Er det... Hun får leve noen år til? Ja, det får hun. Forhåpentligvis da. Men det vet den aldri. Jurebetennelse, det er sånn stygge ting for i det, så er det sotflekken til høsten. Ja, det går ikke noe lys til å møte deg, dessverre. Det gjør jeg ikke. Elin, nødslakt er noe man hører om innimellom. Hva er det? Nødslakt er en ordning som vi har her i Norge. Egentlig mest på storfe, hvor...